Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Beskrivelsen under videoen. Beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene.
også bli bedre. Legg igjen en kommentar. Instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på like-knappen og del med vennene dine. Ha en fin dag! Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.